Gud tilga dine synder, alle dine synder, ikke bare noen. Ikke bare de syndene du har på en måte bekjent. Han tilga deg alle syndene, som du har begått, som du begår, og som du vil begå. Han døde for dem alle. Han kommer ikke til å dø igjen for dem. Og fordi denne kjærligheten er så sterk, så skandaløs egentlig, så er det mange som forkaster den og sier, nei, men det kan ikke stemme. Men da kan vi gå til å synde så mye vi vil. Kjærligheten sier ikke at du kan gå ut og synde så mye du vil. Hei og velkommen til denne oppmuntringen eller undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg egentlig bare snakke om noe som er veldig basic. Og som er, jeg skal bare prøve veldig kort å forklare dette her. Dette her med hva er kjærlighet. Og kanskje mange tenker at ja, jeg vet hva kjærlighet er. Jeg har en kjæreste, eller jeg er gift, eller jeg vet hva på en måte kjærlighet er. På en måte. Det er liksom, vi har hørt om det. Og hvis vi er kristne også, så vet vi jo hva kjærlighet er. Bibelen snakker om det. Bibelen er jo på en måte Guds kjærlighetsbrev til oss. Og jeg vet jo hva kjærlighet er. Og det er mange som tenker slik. Og ja, kanskje vi vet en del om hva kjærlighet er. Jeg bor faktisk i et land, og jeg jobber med et folkeslag som ikke alltid vet, som aldri egentlig har opplevd kjærlighet, hva ekte kjærlighet egentlig er. Og selv i Norge, og selv mange av oss, så har vi kanskje ikke oppdaget den allikevel, helt. Vi har kanskje ikke forstått den helt allikevel. Det er min påstand faktisk i dag. Er at det er ikke alle som har forstått kjærligheten. Og jeg kan ikke si om meg selv at jeg fullt ut har oppdaget kjærligheten, at jeg fullt ut lever kjærligheten, at jeg fullt ut har oppdaget alt som har med kjærlighet å gjøre. Til en dag i dag så har jeg ikke det, ganske sikkert. Og hvis vi ser på livene våre, så vil vi kanskje se at det er kanskje ikke alltid vi handler ut fra kjærlighet, det er ikke alltid vi har opplevd den ekte kjærligheten heller. Vi har kanskje opplevd den menneskelige kjærligheten, vi har kanskje opplevd den betingete kjærligheten. Den kjærligheten som vi må gjøre oss fortjent til. Og i dag så er det kanskje slik at det er kanskje den kjærligheten vi mest kanskje forbinder med når det kommer til kjærligheten, den betingede kjærligheten. Og den betingede kjærligheten, den er ofte kort. Hvis du faller, hvis du gjør en feil for eksempel, så mister du det. Ikke sant? Hvis du har kanskje hatt en kjæreste for eksempel, eller kanskje du er interessert i en person også, bare. Jeg har vært i den situasjonen selv, der jeg kanskje har vært interessert i en person, og så gjør det en liten feil, og kanskje sier en liten ting som du ikke burde ha sagt, og så bare forsvinner det, alt sammen. Du har liksom noe på gang der, men så sa du et eller annet, eller gjorde et eller annet, og så bare forsvant det. Og her som jeg jobber ute i Nord-Thailand også, innimot et folkeslag fra Myanmar også, så min kone er fra Myanmar, og hun lyttet på Facebook en dag, og hun lo litt for seg selv, fordi hun kom over noe på Facebook, og jeg tror kanskje det var fra Myanmar, kanskje, sannsynligvis. Og det var en person, en litt eldre person, tror jeg, som bare spurte om dette spørsmålet. Hva er kjærligheten? Hva er kjærlighet? Og hvor kommer kjærligheten fra, på en måte? Og hun svarte veldig kort på det, at kjærligheten, den må komme fra Kina. Hvorfor kom det fra Kina? Jo, for den varer så kort. Den går i stykker så fort. Og jeg husker at jeg kjøpte en, jeg har en sånn, dette er en sånn, jeg kaller for en repeater, en sånn sender fra, ja, for internett, for å ta imot signaler på internett, for å forsterke internettsignalene. Og jeg husker jeg kjøpte det på postordre, og den kom faktisk fra Kina, den ble sendt til meg fra Kina. Og denne her, jeg tror jeg brukte den i cirka 14 dager, og så fikk han ikke til å fungere. Han fungerte av og til litt, og til slutt så fungerte den ikke det hele tatt. Så den er fra Kina. Og den var billig. Den var kanskje rundt 200 kroner kanskje jeg ga for den. Og fordi den var billig, så var det dårlig kvalitet på den, og den gikk fort i stykker. Og det er ofte at vi forbinder ting som går i stykket fort, det er på en måte det som er laget i Kina, ikke sant? Vi forbinder ofte det med det. Mange tenker på kjærligheten på samme måte. At kjærligheten er bare noe som varer kort. Det er bare noen sånne følelser der, og så varer det kanskje en liten stund, og så går det i stykker.
så opplever vi ikke kjærligheten lenger, den forsvinner. Kjærligheten forsvinner, den går i stykker. Og det mange som tenker som den litt eldre kvinnen som min kone så på Facebook. Men det er den betingede kjærligheten. Det er den vi ofte har sett. Vi har sett den betingede kjærligheten som gjør at hvis vi feiler, hvis vi gjør noe dumt, hvis vi dummer oss ut, hvis vi gjør en feil, så mister vi den. Og mange, de ser faktisk, kanskje de ikke engang ser det. Jeg tror faktisk mange faktisk ikke ser det, men mange tenker på Gud på samme måten. De tenker at hvis jeg har dummet meg ut, hvis jeg gjør en synd, hvis jeg gjør en feil, da på en måte avviser Gud meg litt. Han gir meg fordømmelse. Han elsker meg ikke så mye lenger. Jeg må prøve å elske Gud, så at Gud kan elske meg. Det er mange som tenker litt indirekte slik. Selv om de vet at det står i Bibelen. At Gud elsket oss først. Det står veldig konkret. 1. Johannes 4, 4-18. Da står det konkret det. Vi elsker Gud fordi han har elsket oss først. Kjærligheten starter hos Gud. Og selv om vi vet det, så føler vi likevel at det står på meg. At jeg har dummet meg ut. Gud elsker ikke meg lenger. Jeg har oppført meg dårlig nå. Jeg har gjort en synd. Jeg sitter fast i en dårlig vane. Jeg kommer ikke ut av denne dårlige vanen, så Gud er ikke glad i meg lenger. Han elsker meg ikke lenger. Han har avvist meg. Eller i hvert fall ikke, han er ikke så glad i meg som han var før i hvert fall. Du vet at jeg har tre døtre. Og min yngste på fire, hun kan gjøre mye rart av og til. Hun gjør ikke allting rett. Men jeg elsker henne ubetinget allikevel. Og det har noe med Guds kjærlighet å gjøre. Men jeg ønsker bare være ganske kort her i dag. Jeg ønsker bare forklare dette på en kort og god måte. Det første, det er dette her. Er at Gud, han er kjærlighet. Og du tenker, ja, jeg har hørt det før. Jeg vet jo at han har kjærlighet. Men det neste jeg vil si er at Gud har ikke kjærlighet. Han er kjærlighet. Og det er stor forskjell på det. Når jeg tenker på at Gud er, når jeg sier liksom Gud er kjærlighet, så tenker jeg på at ja, Gud har kjærlighet. Han har kjærlighet som han gir til oss når vi fortjener det. Han har det når vi fortjener det, så gir han det, gir han oss det. Men Gud, han er hva kjærlighet er. Og hvis vi trenger å vite om hva ekte kjærlighet er, sann kjærlighet er, så må vi studere Gud faktisk. Fordi det er han som er kjærligheten. 1. Johannes 4, så står det flere steder. Fordi Gud, han er kjærlighet. Fordi Gud er kjærlighet. Så det første er at vi må vite dette her. Gud er hva kjærligheten er. Og mange som har et negativt bilde av Gud, som ikke vet hvem Gud er, som har et forvrengt bilde av Gud. Og de ser på Gud som ikke kjærlighet, så de ser på han som en streng dommer på en måte, en som er ute etter oss for å gjøre livet surt for oss, en Gud som dømmer oss. Det er slik som mange kristne, mange kristne også, men mange ikke-kristne, ser på Gud. De ser på Gud som noe som på en måte som er strengt, noe som er ikke har kjærlighet. Når de snakker om kjærlighet, så forbinder det ikke det med Gud. Og vi har latt oss påvirke, vi som kristne har latt oss påvirke denne verden også. Så vi ser ikke at Gud, han er. Han er. Han er hva kjærlighet er. Og hvordan ser denne kjærligheten ut? Og Bibelen gir oss et veldig konkret svar på det også. Det er det jeg bare ønsker å gi deg et veldig konkret svar her i dag. Hvordan kan vi finne ut hvordan Gud egentlig er? Fordi mange har et forskrudd bilde av hvem Gud egentlig er. Det er min påstand. Og jeg tror virkelig det også. Jeg tror til og med meg selv så har jeg latt meg påvirke av denne verden på mange måter. Og kanskje jeg ikke ser, og religion også, når jeg snakker om denne verden så tenker vi alle ja, verslige ting. Men til og med religiøs tankegang, til og med i kirker og menigheter rundt omkring, så kan vi ha en religiøs tankegang om hvem Gud egentlig er.
Vi kan tenke på at Gud, han den som gir oss fordømmelse. Han den som på en måte straffer oss på en, måte, en annen, på en eller annen måte når vi gjør en synd. Og han liker oss ikke. Han avviser oss av og til. Og han sender sykdom til og med for å straffe oss. Eller. Det mange som har et forskrudd bilde. Selv i den religiøse verden, vil jeg kalle det. Eller kristne verden også. Så har man et forskrudd bilde av hvem Gud egentlig er. Og hvordan er det Gud sin kjærlighet ser ut? Og det nummer to. Jeg har to punkter her. Første at Gud, han kjærlighet. Han har ikke bare kjærlighet, men han er. Og det andre at hvordan denne kjærligheten? Hvordan ser denne kjærligheten ut? Hvordan ser Guds kjærlighet ut? Du stiller kanskje det spørsmålet. Ja, vi snakker om det hele tiden, at ja, Gud kjærlighet. Gud elsker deg, og Jesus elsker deg, og forsøkt av Gud elsket verden, og at han ga sin sønn, og så videre. Og vi snakker om kjærligheten. Men allikevel så skriver vi inn i det å tenke på kjærlighet som den menneskelige kjærligheten, som betinget. Men Guds kjærlighet ubetinget. Og det det man vil vite også forskjellen på. Guds kjærlighet ubetinget. Menneskelig kjærlighet betinget. Så det to ting å huske på der også. Veldig, veldig klart egentlig. Et veldig klart skille der. Guds kjærlighet, når du snakker om den kjærligheten som ekte, så den ubetinget. Når du snakker om menneskelig kjærlighet, så den betinget. I dag så ønsker jeg bare å forklare det veldig kort og veldig enkelt. Jeg vet at det mye mer jeg kunne sagt om dette her. Det er ganske mye mer jeg kunne sagt om dette her. Jeg har jo også undervisning om det på bibelundervisning.com, så får med deg undervisning om dette med Guds kjærlighet og sånt nå der. For jeg har ganske mye om det faktisk, og jeg snakker om dette her i en annen undervisning også. Men la oss se på hva er det kjærligheten egentlig? Hvordan ser denne kjærligheten ut? Og det jeg skal lese for deg nå, det er kjent for mange kristne. De siterer det, og de tenker på det, og de vet at det står der. De kanskje til og med lærte ute da, uten at. Første Korinter 13, og de tenker at ja, de vet jo det. Første Korinter 13, ja, jeg vet jo hva som står der, jeg kan det uten at jeg lærte det på søndagsskolen. Jeg vet jo veldig godt hva som står der sånn. Gjør du det? Gjør du det virkelig? Forstår du det virkelig? En ting som vi ofte gjør når vi leser 1. Korinter 13 om dette med kjærligheten, det at vi tenker at ja, det slik vi må oppføre oss. Og selvfølgelig så ligger det litt i det også. Og det ikke helt feil. Men en ting som jeg vil at du skal vite, og som du må vite, som du trenger å vite, kjærligheten slik. Gud slik først og fremst. Vi elsker fordi han har elsket oss først. Ikke sant? Vi kan elske fordi han har elsket oss først. Så hvis du ser dette her, dette med kjærligheten, det for oss først. Det slik Gud imot oss. Og når vi oppdager at dette her slik Gud imot oss, så vil vi gjøre det samme som det står her. Forstår du det? Ser du det? Det handler om at å se at Gud har elsket oss først. Dette her for oss først. Og når vi ser at dette her for oss, at Gud faktisk har elsket oss med denne kjærligheten. Når vi vet det, så kan vi elske tilbake med den samme kjærligheten. Håper du ser dette her. Det derfor dette så viktig. Og det mange som føler seg fordømt når de leser 1. Korinter 13 også. Tenker at ja, det slik jeg burde være. Jeg vet at jeg burde ha vært mer tålmodig. Jeg vet at jeg burde tilgi, og jeg vet at jeg ikke burde vært misunnelig, og jeg vet disse tingene sånn. Men jeg prøver så godt jeg kan. La meg bare si dette her, at tenk først på at det faktisk denne perfekte kjærligheten som du leser om, at dette perfekt kjærlighet. Og den perfekte kjærligheten du leser om her, hvordan den perfekte kjærligheten mot deg, først og fremst. Og det trenger du å få tak i. Og da kan du begynne å gi ut av den, og du kan begynne å vokse i det her. Jeg lever ikke 100% ut dette her. Men jo mer jeg ser av denne kjærligheten, jo mer lever jeg den ut.
Og jeg lever ut mer av denne kjærligheten nå, når jeg studerer om kjærligheten, når jeg ser, leser om kjærligheten, og studerer om den, så kan jeg formidle den bedre og bedre. Så du må studere om det. Og når du studerer om det, så vil ditt sinn bli forandret, og du vil begynne å tenke mer i disse baner. Men la oss lese det her. I 1. Korinter brev 13, kapittel 13, vers 4, vi kan ta med til vers 8 egentlig. Så la oss lese det her. Da står det at kjærligheten er tålmodig, er velvillig. Kjærligheten misunner ikke. Kjærligheten skryter ikke. Den blåser seg ikke opp. Den gjør ikke noe usømmelig. Den søker ikke sitt eget. Blir ikke bitter. Gjemmer ikke på det onde. I en engelsk oversettelse står det at keep no records of wrong. Så han, det vil si at han ikke husker på det som det onde som har blitt gjort imot ham, mot dem. Han husker ikke på det onde. Han skriver ikke en liste over alle onde ting vedkommende har gjort, og holder det opp imot vedkommende. Jeg jobber blant et folkslag som heter Shan-folk, og jeg kan snakke Shan ganske bra. Og når det kommer til dette med å tilgi, tilgivelse, så har det et ord som heter boil og tapet, og det betyr rett og slett frigi eller forløs den synden andre har gjort imot deg. Forløs det, gi slipp på det. Gi slipp på den synden og de tingene som andre har gjort imot deg. Og jeg liker faktisk det ordet. Boil og tapet. Hvis du skal lære litt sjan, så kan du bare ta kontakt med meg. Men i hvert fall så holder ikke kjærligheten på det onde. Den gleder seg ikke over det som er urett, men den gleder seg ved sannhet, det som er sant. Kjærligheten, den holder alt, utholder alt. Den tror alt, den håper alt, og den tåler alt. Kjærligheten faller aldri bort. Kjærligheten vil aldri forsvinne. Guds kjærlighet imot deg, den vil aldri forsvinne. Den er konstant, den vil ikke forsvinne. Og det er veldig viktig, det siste er også veldig viktig. Guds kjærlighet imot deg, den vil ikke falle bort. Den vil ikke forsvinne. Uansett hva du har gjort, så vil ikke Guds kjærlighet imot deg forsvinne. Og jeg bare ønsker å sitere litt av dette her på engelsk her også. Så der står det at love is patient, love is kind. It doesn't envy, den misunner ikke, den skryter ikke, den er ikke stolt, den dishonors, it doesn't not dishonor other. Others, hva blir det på norsk? Den rakker ikke ned på andre på en måte. Den gir ære til andre mennesker. Den rakker ikke ned på andre, er kanskje den beste oversettelsen egentlig der. Den søker ikke sitt eget, står det. It's not self-seeking. Den søker ikke sitt eget. It's not easily anger. Den blir ikke fort sint. Kjærligheten blir ikke fort sint. Gud blir ikke fort sint. Den holder ikke, den keeps no record of wrong. Den holder ikke på det onde. Den holder ikke på det onde som har blitt gjort imot den. It always protects. Det beskytter alltid. Den beskytter. Kjærligheten beskytter. Den er trofast. Den håper alltid. Den utholder alt. Det er litt det samme som det står på norsk her. Men det er viktig å vite dette her. Og dette her er kjærligheten. Dette her er Gud. Slik er Gud imot deg. Så la meg bare sitere noen av disse tingene igjen. For det er slik Gud er imot deg. Det er ikke slik du må prøve å være først og fremst, men det er slik Gud er imot deg først og fremst. At han er tålmodig mot deg. Han er snill. He's kind imot deg. Han bærer ikke på misunnelse, eller han er ikke en som på en måte er stolt. Hans kjærlighet er ikke stolt. På engelsk står det, it does not, på engelsk NIV, it does not dishonor others. Dishonor, den rakker ikke ned på deg, rett og slett. Hans kjærlighet, Guds kjærlighet, den rakker ikke ned på deg. Den ærer andre. Den søker ikke sitt eget. Det er ikke sånn at Gud søker sitt eget. At han gjør ting, du må holde mine bud fordi det er på en måte, it please me, fordi det behager meg på en måte.
Du må holde disse budene fordi det behager meg. Hvis du ikke gjør det, så behager du ikke meg. Og det er ikke til behag for meg. På en måte. Hvordan skal jeg si dette her? Mange ganger så tenker jeg på Gud slik. At han er på en måte selvsøkende. På en måte. At han ønsker det for sin egen del. At det er ikke for vår del egentlig. At han ønsker at vi skal holde hans bud. Men det er for hans del at vi må holde hans bud. Og det er ikke slik. Det er religion. Hvorfor er det at Gud ikke ønsker at vi skal stjele eller drepe eller noe sånt? Er det på grunn av Gud? Nei, det er på grunn av andre mennesker. Det er fordi vi skal elske andre mennesker. Det handler om hva andre mennesker, og det handler om oss. Han ønsker å beskytte oss. Han ønsker å hjelpe oss. Det er det det handler om, men det handler ikke om at Gud er selvsøkende. Så han er ikke... Guds kjærlighet er ikke easily angry, står det på engelsk. Han blir ikke lett sint. Gud er ikke lett sint. Han blir ikke sint på deg. Fordi du har gjort en liten feil eller gjort en synd. Og det neste her som er også veldig viktig. It keeps no record of wrong. Han holder ikke på det onde. Og det har jeg gjentatt flere ganger allerede. Men jeg ønsker bare å si dette her igjen. Fordi jeg var en slik person. Som jeg trodde at Gud holdt det onde imot meg. Inntil en kamerat av meg faktisk ga meg Salme 103. Og dette er til og med det gamle testamentet. Og dette er David. Og i Salme 103, i vers 10, så står det at han gjør ikke med oss etter våre synder, og gjengjelder oss ikke etter våre misgjerninger. Det vil si, han straffer oss ikke for det onde som vi gjør. Han er ikke på en måte, fordi du har gjort en synd, fordi du har gjort et eller annet galt, så vil han på en måte holde det opp imot deg. Han vil på en måte straffe deg litt, eller kanskje noen ganger så kan vi snakke om dette her, han vil holde sitt nærvær ifra deg. Hans nærvær vil forsvinne. Og selvfølgelig så vil vi, hvis du gjør en synd, så vil du ikke føle Guds nærvær er der. Men det betyr ikke han slutter å elske deg. Selv i din synd og i det du gjør synd, så elsker Gud deg med den samme kjærligheten. Vite. Og det vil kanskje hjelpe deg til å like synde. Når du ser det at Gud elsker deg fremdeles, selv om du gjorde den synden der, så elsker Gud deg fremdeles. Så det var en åpenbaring for meg for en del år siden, at ja, men det står i den kameraten meg sa dette her, at, men det står jo i Salme 103, Gud gjør ikke med deg etter dine synder. Han straffer deg ikke for dem. Han holder ikke dem opp imot deg lenger. Han har tilgitt deg for dem. At det er det som er sant, sannheten. Gud tilga dine synder, alle dine synder, ikke bare noen. Ikke bare de syndene du har på en måte bekjent. Han tilga deg alle syndene. Som du har begått, som du begår, og som du vil begå. Han døde for dem alle. Han kommer ikke til å dø igjen for dem. Og fordi denne kjærligheten er så sterk, så skandaløs, egentlig, så er det mange som forkaster den og sier, nei, men det kan ikke stemme. Men da kan vi gå til å synde så mye vi vil. Kjærligheten sier ikke at du kan gå ut og synde så mye du vil. Kjærligheten vil hjelpe deg til ikke å synde. Synd er kjærlighetens fiende. Bare se på ekteskapet ditt. At synd i ekteskapet ditt, hvis du for eksempel ser mye på porno, eller du er utro mot kona din, sånt noe, det vil ikke skape mer kjærlighet i ekteskapet ditt. Det vil gjøre at kjærligheten, det er fienden til kjærligheten. Synd er fienden til kjærligheten, rett og slett. Og derfor vi ikke skal gjøre den. Men ikke en lisens til å synde. Og fordi Gud elsker meg, så kan jeg synde. Men selvfølgelig kan du synde, du kan velge å synde, men det er ikke noe godt for deg. Det vil ikke være positivt for deg og ditt liv å synde, fortsette med å synde. Det er derfor du trenger å se kjærligheten, så du kan stå imot synd når den kommer. Det er på den måten du står imot synd, det er å se kjærligheten. Det er å oppdage mer av kjærligheten. Det er det du trenger å gjøre. Du trenger å oppdage mer av Guds kjærlighet over livet ditt. Og derfor der mennesker har problemer med synd, er fordi de ikke ser kjærligheten. Denne verden hadde vært totalt annerledes hvis mennesker hadde forstått hva ubetingelsesløs kjærlighet virkelig er. Denne verden ville sett totalt annerledes ut hvis denne verden hadde forstått hva ubetingelsesløs kjærlighet virkelig, virkelig er. Tenk virkelig på det. Og la meg bare bli ferdig her. Så kjærligheten Gud, han beskytter alltid. Han ønsker å beskytte deg alltid. Du kan alltid, han ønsker å, kjærligheten, du kan stole på den alltid.
Du kan alltid stole på den. Kjærligheten for deg, Guds kjærlighet for deg, han håper det beste. Han håper det beste for deg alltid. Guds kjærlighet imot deg, den håper det beste for deg, den ønsker det beste for deg alltid. Hans kjærlighet ønsker det beste for ditt liv og for deg. Det er ikke ulykker, tanker om ulykker Gud har om deg, men det er tanker om framtid og håp. Det er Guds tanke for deg. Vit det. Du trenger å vite det. Dypt ned i hjertet ditt så trenger du å vite det. At håpet er kjærligheten. Kjærligheten, håpet ligger der i kjærligheten. Det er håp for din framtid. Den utholder alt. Kjærligheten, den utholder alt. Guds kjærlighet imot deg, den utholder alle ting. Uansett hva som kommer. Uansett hva som skjer. Og kjærligheten faller aldri bort. Den forsvinner ikke, som jeg nevnte tidligere. Den forsvinner ikke ved at du gjør en synd. Den er der konstant, den er der alltid. Men den er alltid hos deg. Guds kjærlighet vil alltid være med deg. Han ønsker alltid å være med deg. Gud ønsker alltid å være med deg. Han er der. Bare vit at han er der. Så husk disse to punktene som jeg har. At Gud, han er kjærlighet. Han har, ikke bare har kjærlighet, men han er. Han er hva kjærlighet er. Og hva er kjærlighet? Jo, les 1. Korinter 13 en gang til for deg selv. Og putt inn der det står kjærligheten, putt inn Gud. Gud er slik. Hvis du ønsker å studere om kjærligheten, hver gang det står om kjærligheten, og du oppdager kjærligheten i Bibelen, så putt inn Gud der. Først av alt så trenger du å vite om Guds kjærlighet, som er ubetinget. Den menneskelige kjærligheten er betinget. Nå sier jeg ikke at den menneskelige kjærligheten nødvendigvis er på en måte ond, på en måte. Nå sier jeg ikke det. Noen ganger så i et forhold så må det være noen betingelser der. I et forhold med et ekteskap, for eksempel, hvis vedkommende er utro hele tiden, og så kan du ikke på en måte pågå for alltid, så noen betingelser trenger det være der også. Men det er en egen undervisning i seg selv, men jeg ønsker bare å se at du ser forskjellen på Guds kjærlighet og den menneskelige kjærligheten. At den menneskelige kjærligheten er betinget, Guds kjærlighet er ubetinget. Og det var det jeg ønsket å fortelle deg i dag. Og jeg håper at du har fått noe ut av denne undervisningen. Og hvis du har fått noe ut av denne undervisningen, så lik den gjerne på YouTube. Eller på Facebook. Hvis du ser denne videoen på Facebook, så lik den gjerne. Og hvis du kommer inn på YouTube, så abonner gjerne på min kanal. Trykk på den knappen som heter abonner. Eller på Facebook så kan du også like siden som jeg har, bibelundervisning. Kan du like den siden hvis du ønsker det. Og spesielt på YouTube, jeg vil anbefale deg til å like dem, så du får med deg nye videoer som jeg legger ut der. Men selvfølgelig så har jeg også mine sider på bibelundervisning.com, og der finner du også mer undervisning, og du finner også en ukentlig podcast der. Så få med deg disse ressursene, få med deg dette her, og jeg håper virkelig at du har sett i dag hva kjærlighet virkelig er, og at du virkelig har fått øynene opp for hva kjærligheten virkelig er. Og selvfølgelig så er det mer å studere om dette her, så gå til Bibelen, finn ut mer om hvem Gud er, finn ut mer om hva kjærlighet er, og finn ut mer. Og finn også de ressursene som jeg har, som jeg har nevnt her sånn akkurat nå. Og spesielt gå til bibelundervisning.com. Og helt til slutt også, hvis du skulle ønske å gi en gave, så følg deg fri til å gi en gave på VIPS 990-354. VIPS 990-354. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg.